institusjon som vi kalte for spillpedagoger. Vi har kanskje Norges eneste spillpedagoger ansatt, det er disse to her. De har frikjøpt både tid og har fått et lite lønnstillegg for å jobbe målrettet med å bidra til at gaming i timene skal bli et vettig produkt på skolen vår og på andre skoler. Så det går an å ta noen små organisatoriske grep for å dytte det litt videre, og det har vi gjort. Det er et av de grepene vi har gjort. Kan ikke du, Tobias, da, eller hadde du noe vi legger inn først, Margrethe? Jeg tenkte jeg skulle bare fortelle om noe helt annet enn spill, nemlig om bikuber. Vi har en lærer hos oss som, ja, det var ikke samtidig som dette, det var kanskje et år senere, kom og spurte om vi kunne sponsa han, og han ville gå på birøkterkurs om sommeren, om vi kunne betale. Og siste jeg sjekket, så er det ikke noe fag. Ja, kanskje, jeg vet ikke jordbruksskolen om det. Men i alle fall, vi har ikke noe fag som innebærer birøkting da, hos oss. Men det sa vi ja til, og nå har vi bikuber i bakhagen. Og de er da i bruk i teknologi- og forskningslærefaget, der man da har laget sånne temperatursensorer, blant annet, sånn at man kan se når biene trenger fôring. Og det blir brukt i beregninger i matematikk, og selvfølgelig som rent sånn snakk om bier, og det vi vet om bienes funksjon i verden, og så videre, og så videre. Grunnen til at jeg forteller dette, at det er litt det samme, og jeg tror det er utrolig viktig å få tak i lidenskapen til folk. Og lidenskapen til læreren. Lærere er veldig lidenskapelige. De har tatt et verdivalg, veldig mange når de har blitt lærere, og de har veldig mye godt og veldig mye lidenskap for det de driver med. Og hvis vi får tak i den, og hvis vi kan dyrke den, så tror jeg at vi får en fantastisk skole. Så det er kjempeviktig. Når folk spør om sånne ting, og du ser at her er det lidenskap, så må du si ja. Ja, man må alltid si ja. Altid. Men tilbake til den der spillpedagogfunksjonen som er at Tobias er så heldig å inne. Kan ikke du si litt om hva er det være spillpedagog, Tobias? Jo, jeg bare. Ja. Jo, det kan jeg absolutt si. Og nå er det første jeg kan si at selv om jeg og Alexander er en av de få som har spillpedagog i stillingstitelen, så vet jeg at det er mange andre spillpedagoger rundt om i landet, gjerne en del spillpedagoger her i salen, som er like interessert i å bruke spillundervisninger som det meg og Alexander er. Og jeg tror den stillingstitelen ble opprettet for at som en forlengelse av den delingskulturen som ikke bare Nordahl Grieg skole, videregående skole har, men som er blitt mer og mer viktig når man er interessert i felt som foreløpig ikke er så veldig, veldig store, men som er ferdig med å vokse. Og det jeg og Alexander legger veldig vekt på er å dele de erfaringene, ikke bare de erfaringene vi har, ikke bare å dele hva vi har gjort, men også å dele det pedagogiske og didaktiske rammeverket som vi nå etter hvert begynner å få ned på papiret. For vi må vel innrømme at i begynnelsen så visste vi ikke helt hva vi drev med. Vi hadde en intuisjon, kan vi vel si, om at dette kom til å det kommer noe veldig bra ut av, men pedagogiske forsvaringen, den fikk mye å bryne seg på, spesielt i starten. Men nå har vi blitt ganske gode, synes jeg, på akkurat det å begrunne, for det skal jo bli god læring ut av det her, først og fremst. Det skal bli god, engasjerende læring. Og det er det, ja, har vi fått ganske mye tid til å bli ganske flinke på. Ja, og det som også der må sies, ting har ikke alltid bare gått fantastisk fra starten av. Vi har gått på opp til flere smeller med spillopplegg som vi har vært dypt, dypt forelsket i og investert uhorvelig mange timer på å også utvikle undervisning til. Men som allikevel ikke har fungert godt, eller i alle fall ikke fungert godt nok. Men det nå er det vi, og sånn vil det være både på dette feltet og de fleste andre nyvinningsfelt innenfor utdanning. Altså, det er fremdeles mange, mange feil å gjøre. Heldigvis. Men altså, vi altså
Vi prøver å dele både våre suksesser og de feilgrepene vi har, sånn at andre kan bygge videre på det. Mm. Og det er jo noe som vi allerede har vært inne på der, at det er trygt å feile. Og det er jo noe med, og vi har vært inne på der, der prosessen om å ufarliggjøre det. Fordi at i begynnelsen så var det stort sett jeg og Alexander og et par andre kollegaer, jeg kan nevne blant annet Vegard Elling og Jørgen Kristoffersen, men vi var en liten kjerne som var inne på dette med spill. Men så skjedde det et eller annet. Det som skjedde var blant annet at kollegaene som vi hadde kom til meg og Alexander og andre og spurte, jeg har lyst til å bruke spill, kan dere hjelpe meg? Ikke bare det, men i løpet av en sommer eller noe sånt, så var kollegaene våre veldig mye lettere å få i gang med på tanken om å bruke spill i undervisning. At nå har vi kommet så langt at alle klasserne på Nordic Rig i religion og etikk bruker The Walking Dead når vi skal lære om etikk. I år så har Vegard Relling og fått med seg alle norsklærerne på VG2 studiespesialiserende til å ha et prosjekt om norsk nasjonalromantikk og Skyrim, der alle lærerne skal være med og bruke dette her. Og da Norge til med noen som på eget initiativ, uten å bli mast på meg, Alexander, har begynt å bruke Democracy 3. Ja. Så det begynner å... Vi er nå gått fra... Der er den lille gruppa med gamere som bruker det til at det nå er ferdig med å etablere seg en kultur på skolen og selvfølgelig, og heldigvis andre steder i landet, om at dette ikke er farlig. Altså, det er helt ok å kjenne litt på at ok, jeg kan ikke så mye med spill, men man er likevel en pedagog som kan dirigere de pedagogiske aktivitetene i klasserommet. Så læreren er ikke nødt til å være ekspert, og det er jo litt av filosofien her også, at vi må prøve å minne folk på så godt vi kan, at læreren er ikke nødt til å være ekspert på dette her. For mange elever i klassen kan nemlig ta seg av spillinga og det tekniske, men læreren må bare kjenne spillet godt nok til å bygge the big G, som, altså the big G games, ikke sant, som James Paul G var inne på i sted. Spill med liten G, eller S, eller hvordan vi skal si det, de trenger ikke læreren være ekspert i. Du må kjenne til det, men du trenger ikke være ekspert i. Så det er jo en av de filosofiske, eller ideologiske tilnærmingene mine jeg har. En annen er jo dette at, noe vi vanligvis hører, Alexander, når vi presenterer dette her, er jo at dette er sikkert kjempebra for å motivere de svake eleverne, eller for de som sliter med motivasjon, og de som ikke synes skole er så gøy. Men det er jo ikke noe, det er ikke den tilnærmingen vi tar, Alexander. Nei, altså vår tilnærming, vår tilnærming til spill, dette er helt sentralt i måten vi tenker om spill pedagogisk. Spill er ikke et medium som vi først og fremst tar inn, for det er sånn, yes, nå skal vi vekke, nå skal vi vekke interessen til de svake elevene, de umotiverte elevene, elevene med colabunnbriller og innehud. Som er den responsen som vi veldig ofte møter når vi sier ja, vi driver med spillundervisning. Og så flott, da får dere kanskje motivert disse stakkars umotiverte elevene. Og for all del, spill kjempefint for mange elever i denne gruppen som sliter med motivasjon for skolen. Men utgangspunktet vårt når vi lager undervisningsopplegg er at vi lager undervisningsopplegg med spill som skal være godt for alle, og så er dette også godt for de som gjerne da sliter med motivasjonen også. Ja, gamingmiljøet på Nordic Rig, det brer ikke bare om seg i klasserom, men vi har jo et sosialt aspekt, en satsing på det sosiale rundt dataspillet. Det tror jeg Roald har lyst til å si litt om. Ja, det kan jeg godt. Min rolle på skolen er at jeg jobber da som elevinspektør, og mange oppgaver i det mandatet der, men en av de er å følge opp elevdemokrati, og altså da se til at elevene har medvirkning i sin hverdag på skolen. Og da må jeg prøve å ha følere ute på hva strømninger som er der. Og det er jo tydelig at ungdom og voksne spiller dataspill, og det ligger en enorm energi og kreativitet i det miljøet da. Og det miljøet er heller ikke ensrettet, sånn som jeg observerer det. Veldig mange forskjellige ungdomsgrupperinger møtes i en felles interesse for dataspill. Så da er en på en måte nødt å ta det på alvor i et skolemiljø.
og løfte det fram og gi muligheter og utenom undervisningen. Fordi mye av aktiviteten på skolen skjer jo når de har friminutt, midttimer, før skolen, etter skolen, når de skulker, og så videre. Så den energien må vi prøve å koble oss på. Og da dukker det opp en tanke om at vi må lage en møteplass. En plass der folk som har felles interesse kan møtes både planlagt og mer uformelt og impulsivt. Så da, basert på erfaringer fra når jeg har jobbet på mer hva skal jeg si, spesielle skoleavdelinger, så visste jeg at det å ha et spill og være sosial omkring, da, det funker. Og ja, vi begynte å snakke sammen med som sitter her og enkelte andre, og ikke minst med elever og IKT-konsulentene våre, og fant ut at vi må gjenskape 80-tallets EDB-rom. Men at vi må da lage en mer moderne versjon, og har brukt mye tid på det, finne ut, og det er jo en verdifull prosess i seg selv. Og dyr. Altså, ja, ikke så dyrt. Og jo da. Men det griper på en måte inn i hele altså visjonen, som Lien sier, og det sosiokulturelle læringssynet, at vi er sammen om dette, og vi skal ikke lage noe for eleverne, men sammen med eleverne. Og prøve å involvere dem på alle plan, da, kan du si. Og vi er jo kommet til dette nå. I år så er det da, har vi klart med diverse ombygging og så videre, å frigjøre et rom som nå er blitt next level rommet da, spillrommet. Og når det skjedde, så dukket jo offiserene i elevmiljøet opp og melder seg frivillig til å si, kan vi få lov å hjelpe til? Og det er et sitat. Kan vi få hjelpe til? Og det, da er det jo enkelt og greit, og sier vi jo selvsagt ja, og nå er det i gang. Så i går, noen av dere var der heldigvis, så hadde vi da et kick-off der gamingmiljøet i grupperingen Nordahl Gaming stelte i stand en åpning både for konferansen, en tjuvstart, men også for seg selv. Jeg er spent på veien videre, da. For det er som sagt den der energien som skaper noe helt spesielt. Og onsdager etter skolen, så før Alexander skal hente i barnehagen, så stikker han innom, er der, samme, sant, for min del. Og det er et eller annet der som er vanskelig å beskrive, men veldig viktig. Jeg har lyst til å si noe om, hvis den skal få til... Hvis jeg skal få til innovasjon i skolen, så er det totalt tillitsbasert. Det er ikke mulig å få til innovasjon gjennom en kontrolltenkning. For dette her lar ikke seg måle direkte, og det lar ikke seg kontrollere. Det lar seg heller ikke planlegge strukturert fra begynnelsen av. Du er nødt til å slippe, sånn som Roald sier, du er nødt til å slippe energien løs. Og du er nødt som skoleleder å ha tillit til at de som har dette som Margareta snakket om, denne energien og denne verdibaserte handlingslysta, det må du slippe til. Som skoleleder må du si ja. Jeg er tilhenger til av å si ja til alt. Jeg sier ja til alt lærere ber om. Fordi vi er så vant til å tenke restriksjoner. Altså, hva som ikke er mulig, det kommer på seg selv det. Vi har ikke penger, vi har ikke tid, vi har ikke ditt, vi har ikke utstyr, vi har ikke plass, vi har ikke rom. Vi har feil lærere, vi har feil elever, vi ligger i grunn i feil bydel og feil land. Og det er utrolig mange ting vi umiddelbart henter opp som er vanskelig. Så som skoleleder så må du på en måte bare skyve det fra deg og si hva ligger det av energi i skolemiljøet som vi ikke har brukt. Og så må du bare si ja. Si ja hver eneste gang noen ber om noe, noen har en idé om et eller annet. Og så heller gå litt inn i det hvis ikke det funker.
Men la det få lov å leve en stund. Si ja som skoleleder. Si ja til absolutt alt folk mener at de har en god idé om. Det gjør jeg. Ja, og da tror jeg faktisk vi er kommet til den delen hvor vi må ta spørsmål fra salen. Hvis det noen som har noen spørsmål til oss om hva vi holder på med, og, eller noe slikt. Hvis ikke kommer jeg, Alexander, og prater til meg, mister pusten. Ja. Ja, eller sånn, Margrethe har et spørsmål som du har lyst til å besvare selv. Det var et spørsmål bak i søvnene. Var det et spørsmål? Det ser så dårlig. Ja. Jeg kan rope deg, jeg lurer på Nei. Da kommer det ikke på... Gamle dame hører ikke. På om dere har sett på kjønnsforskjeller. Ja. Vil du ta det, eller skal jeg ta det? Skal jeg ta det? Ja. Tenker du på i selve aktivitetene i klasserommet, eller tilnærminger til blant kollegaer, eller generelt? Ja. Nei, når det gjelder elever, så jeg har jo introdusert... spill til elever som kanskje man umiddelbart skulle tro appellerte mest til gutter, men det jeg ofte ender opp med å oppleve er at i hvert fall spillet vi bruker litt tid på, så vil alle elever, og de fleste elever oppdager at dette faktisk ikke er sånn som de trodde, at mange elever setter pris på det. Vi brukte blant annet 3 uker på Norsk VG2 til å spille gjennom et spill som heter The Last of Us i sin helhet. Rett og slett som vi skulle lese en roman sammen, i stedet for så spilte vi et spill sammen. Og der var det egentlig ingen kjønnsforskjeller i hverken motivasjon eller i kvaliteten til de svarene jeg fikk på elevoppgaver. Så ja. Jeg kan godt tenke meg å si noe om det fra et sånt lederperspektiv, for det er veldig viktig at jentene kjenner seg hjemme i dette miljøet. Også, men det er et aspekt til, så jeg tenker, og det er dette her med den konstante mangelen på menn i skolen. Så for min del handler det faktisk også litt om rekruttering. Det å rekruttere inn menn i skolen er faktisk veldig viktig, for norsk skole er relativt kvinnedominert. Og dette er en kompetanse som veldig mange unge gutter sitter på, så de ikke anser som en kompetanse som kan brukes i yrkesammenheng. Sånn at det handler jo også litt om å rekruttere menn inn i skolen med en kompetanse som de faktisk sitter på. Og så sørge for at det er solide og gode delingsarenaer når de er kommet inn. Så det er jo mange aspekter i dette her med kjønnsfordeling, hvordan en bruker det, men også hvordan en tenker rekruttering. For det er jo en ufattelig stor kompetanse blant veldig mange unge menn, som en ikke anser som viktig. Kanskje det kan få flere gutter inn i skolen, flere menn til å ville jobbe i skolen, at de kan få bruke det til noe. Vi har et par spørsmål her. Ja, det var Sven Olav Brekke, Odd ungdomsskole. Gratulerer med det, dere. Hallo igjen. Jeg var på skolen din i går, jeg traff ikke deg, men det var veldig, veldig kjekt å se. Jeg er i den heldige situasjonen som rektor at for en 14 dager siden så pusher vi ut en enhet til hver elev. Så hver elev har fått hver sin PC. Og det er på en måte den store forskjellen før og etter. Nå har alle hver sin. Men så er jeg liksom glad for at dere ikke var med når jeg var rundt i alle klasserne og delte ut denne PC-en. Og forklarte hva de fikk lov til og hva de ikke fikk lov til. For jeg sa at dette er deres PC, dere eier den ikke, men dere skal behandle den som om den er din. Du skal bruke den til omtrent alt det du vil, unntatt en ting. Hva tror dere det er? Lasta ned spill, sa de. Ja, riktig. Det er det vi er redd. Fordi at de laster ned tunge spill, og så blir disse PC-ene som ikke er kraftige nok, veldig trege på grunn av det. Sånn at vi ser til dere, og det dere har gjort er, som dere sier, dere har reopprettet datarommet med dyre gamer-PC-er
mens vi andre, vi har fått til å få hver en til en PC, men der kan de ikke bruke det. Sånn at det jeg håper på er jo at en kan få en lista med spill som er fullt brukbare, og som kan kjøre på en Asus T200 med 2 gigram og et alminnelig skjermkort. Så det er en utfordring til dere. Det kan vi hjelpe deg med en gang, vet du. På IKT Praksis sine sider som som ble vist litt grann tidligere i dag, der har vi lagt ut en del læringsopplegg, og der har en god del andre lærere lagt ut en del læringsopplegg. Og det må sies, med de aller fleste av de spillene som vi har brukt i undervisningen, de fleste av de krever ikke super turbo gaming de fleste trenger ikke super gaming stasjoner, og det er veldig mange gode spill og gode spill for undervisning som ikke er GTA 5 eller som krever den type ytelser. Begynn med IKT Praksis. Utover det, snakk med oss. Vi hjelper veldig gjerne til. Kan jeg bare kommentere litt? For dette rommet, dette EDB-rommet. Nå svarte jo Alexander på det, men det er også på en måte en anerkjennelse på en måte av en kultur. Og det er litt noe av det som Roald snakket om i stad. Som er viktig der også. Altså, det er ikke sånn at nå, hvis vi skal spille, så går vi dit, sånn som Alexander sier. Det er mange andre ting som går fint på de vanlige PC-ene til eleverne. Men det er en stad som på en måte anerkjenner en kultur som vi tror er veldig viktig å ha synlig i skolen. Altså, er jo det å si også, da, Svein Olav, selvfølgelig, at alle må prioritere. Det har vi jo måttet ha gjort, sant? Så det er jo klart at et klassesett med bøker koster jo ganske mye det også, eller nynorsk ordliste, eller, sant? Så det at hvis du kan parkere og kjøpe det, så kan du kanskje kjøpe 2 eller 3 gamingmaskiner. Så det er jo, dette er jo likt for alle, sant? Og det er jo veldig ubehagelig. Det er ubehagelige beslutninger å ta for en leder. Men av og til så er jo det nødvendig. En ser jo ganske ofte, hvis en stikker hovedet innom i next level-rommet, da, spillrommet, at de sitter på sine skole-PC-er og spiller for eksempel Minecraft. For der har de sin greie og sin setup. Og så blir det kanskje litt bedre grafikk og sånne ting hvis de velger å logge seg inn på en sånn supermaskin. Men mye av aktiviteten i rommet foregår også mens de sitter og ser på noen andre spille et annet spill. Så det er jo så Alexander sier, det er ikke en begrensning det. Det er bare tillegg. Men det er jo likevel ikke tvil om at dette med logistikk og utstyr er en av de største utfordringene, eller en praktisk utfordring når man skal ha i gang med spill i skolen. Og da gjelder det å tenke litt kreativt og tenke litt utenfor boksen. Sånn som da jeg og min klasse skulle gjennom et spill, The Last of Us, som tar ca. 14-15 timer å spille gjennom, så er det klart at vi kan ikke bruke all tida på skolen på å spille. Så det jeg gjorde da var først, og det her sier jo litt om hvordan skole Linn og resten av ledelsen driver. Jeg trengte 5 kopier til PlayStation 3 av dette spillet her, og gikk til min avdelingsleder og spurte, kan jeg få kjøpe 5 kopier av The Last of Us på PlayStation 3 gjennom skolen? Og 5 minutter etterpå så sto jeg med kanskje den kuleste rekvisisjonslappen jeg noensinne har hatt. Gikk ned på Leftal over gata, og nå har da skolebiblioteket 5 kopier av dette spillet. Og da spilte de hjemme. Majoriteten av elevene har en eller annen spillkonsol hjemme. Ganske mange av dem hadde PlayStation 3. Så da satt de, så kjøp noen chips og brus, gjør en hel aften ut av det, og sitt hjemme og spill, så de spiller lekser til neste uke. Da de fikk skriveoppgaver og til det de har spilt, og egentlig sånn som man ville gjort hvis man leser en roman. Så det gjelder å tenke litt utenfor boksen. Og så prøver meg og Alexander så godt vi kan, og det er jo ikke bare å finne spill som ikke krever alt for mye. Det er jo ikke bare elever som har begrenset med maskinvare, men det er mange lærere som ikke får utdelt gaming-PC-er og hytt og gevær. Så det gjelder å finne spill som ikke krever mye maskinkraft, og gjerne ikke tar så mye plass, og kanskje til og med kan kjøres i nettleseren. Så det gjelder å tenke litt kreativt. Tormod Rosavik fra Vågen i Sandnes. Jeg lurer på, hvordan gjør dere det når dere har etikkundervisning? Kan du snakke litt høyere? Ja, hei. Sånn, ja.
Når dere har etikkundervisning og bruker Walking Dead, spiller dere LAN da, eller hvordan gjør dere det? Walking Dead, et av de undervisningsoppleggene som ble formet av nettopp det her logistikkproblemet. Der bruker jeg bare en kopi av spillet, som eleverne bytter på å spille, har en trådløs kontroller, så jeg deler rundt i klassen, og så spiller vi sammen, rett og slett. Når disse valgene kommer opp, man skal ta, så har vi avstemming gjennom Kahoot, rett og slett. Sånn at alle på en måte alle er med å ta avgjørelser, men ikke, selv om alle ikke direkte styrer spillet. For når læringer uansett ikke er direkte knyttet til spillmekanikkerne, altså det du faktisk gjør, så trenger ikke hver og en elev hvert sitt spill. Så noen spill kan faktisk utmerket fint spilles ja, på en og samme skjerm i klasserommet. Så sånn går det jo an å tenke. Ja. Det ligger derfor jeg vet et undervisningsopplegg på IKT i praksis. Ja, og utover det, så i morgen så kommer jeg og Tobias til å ha en, en hands-on workshop på... Hva? Ja, altså, i morgen kommer jeg Tobias til å ha en workshop her på, spill og etikk i undervisningen, og da vil dere få kunne... Da lar folk få demonstrert litt av hvordan dette kan fungere. Ja, vi skal jo bruke litt tid på å gå litt dypere inn i det pedagogiske og didaktiske tankemodellen og teorien bak denne måten å bruke spill på. Så det vi ikke rekker å si i dag, det vil dere få anledning til å få utdypet litt i morgen. Ja. Ja, hei, David Wagner fra Universitetet i Stavanger. Jeg er veldig nysgjerrig om å vite hva erfaringer dere har i forhold til tidsforbruk. Både deres eget og ja. Elevene sitt. Men vet jo at det er ofte effektivitet som driver våre valg der, og det antar jeg er nok så viktig for dere også. Ja, jeg tror vi kan snakke om bare det, tror jeg vi kan snakke om for den halvtime. To ting, det kommer veldig an på typen spill man bruker. Altså Walking Dead, rent, det tar halvannen time, en episode av Walking Dead tar halvannen time bare med ren spilling. Hvor mye du faktisk bruker på de timene, kommer an på hvor aktiv, verbalt aktiv klasse du har. Noen som jeg sa, noen ganger så hvis du skal gjennom veldig lange spill så må nok elevene spille hjemme rett og slett fordi at man har ikke tid til noe annet. Andre ganger så må du planlegge for utilsiktet læring, som jeg tror Alexander er glad i å kalle det. Ja, har du lyst til å si litt om det? Ja, altså, jeg har gjennomført en del ganske omfattende undervisningsopplegg med spill, for eksempel når vi brukte et spill som heter Civilization 4 i samfunnsfag, engelsk og Civilization 4, det er et superduper omfattende spill. Altså en komplisert spillmekanikk, det tar ganske lang tid å spille. Dette brukte vi til å dekke veldig, veldig mange ulike kompetansemål, både i samfunnsfag, engelsk og i norsk. Men det som også skjer i en prosess hvor man bruker denne type veldig omfattende spill, det er at, det oppstår veldig mange situasjoner med ja, det jeg kaller utilsiktet læring. I motsetning til når du bruker en lærebok eller du bruker en film, du har kontroll på forhånd av nøyaktig hva slags opplevelser er det opplevelsene vil være igjennom i løpet av spillopplevelsen. Og dermed, dermed er det en rekke interessante problemstillinger som elevene kan komme til å ta opp etter hvert. Og der må man på en måte gjøre vurderinger underveis. Har vi tid til å gå inn på dette her, eller har vi tid til å gå inn på dette her, eller må vi haste videre? Min anbefaling hvis man planlegger et spillopplegg er sett av i alle fall noe tid i forkant til at nettopp disse situasjonene kan oppstå, sånn at når elevene finner problemstillinger som de finner interessante, når de gjør oppdagelser som er gode for læring, sørg for at det er rom i klasserommet til å utforske det. Jeg har lyst til å si to ting til om akkurat dette her før vi, tror vi begynner å gå tom for tid. Det ene er at den vanlige forestillingen, eller en forestilling som ikke er uvanlig, er at spesielt dette dominerer særlig i det vi kaller for læringsspill, altså spill som er eksplisitt designer for læring. Det er ideen om at
Spill og elev danner et slags lukket system der læring som på magisk vis foregår, så spillet bare overfører kunnskap og fakta fra spillet til eleven. Det er ikke sånn vi har valgt å bruke spill, rett og slett fordi at det spill kan gjøre, som ikke så mange andre medier kan gjøre, det er å gi opplevelser som er gode for læring. Og da må man rett og slett bruke litt tid på at de opplevelsene skal kunne finne sted, og at de skal få kunne sette seg. Og så vil man oppleve at selv om ikke så mye konkret altså faktalæring eller annen type læring skjer akkurat når man spiller, så vil den opplevelsen gi en slags mentale knagger som man kan bruke til å hekte fremtidig kunnskap på. Og det er nettopp det som er styrken til denne bruken av spill. Gjerne oftest kommersielle, i hvert fall det jeg og Alexander har brukt, at du må planlegge, du må tenke litt fremover at det vi gjør her og nå kan ha stor verdi for det vi skal gå gjennom neste uke eller uke etterpå der, og så videre og så videre. Så man må tenke litt annerledes når det gjelder struktur på undervisning og dette med tid når man bruker dataspill. Og ikke minst, tenk at spillingen kan være verdifull i seg selv, nettopp fordi at den opplevelsen kan være så verdifull for senere læring. Da er tiden ute. Så da sier vi takk for dere. Takk skal dere ha. Roald, Tobias og Alexander kommer til å ha da to workshopper i morgen inne i Sardinen, og er vel rundt her. Litt usikker på Margrethe og Linn, men det går sikkert an å hive seg over dem når de prøver å forlate rommet etterpå. Her har dere også cardboard-briller. Det ligger en liten beskrivelse inni hvordan man bruker dem. Sånn, så skal vi ha en bitte liten omrigg på scenen. Vi beholder Tobias her oppe. Så skal jeg tenne i peisen, og om et par minutter så fortsetter vi. Så snu deg til sidemannen og prate.